Så jeg er klar for et helt nytt eventyr, men den gangen her så kjører vi det knallhårdt. Vi kjører det hardcore. Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til første episode av Minecraft Hardcore-serien min. Mitt navn er Fredrik Elnormin, og det er kjempehyggelig å se deg. Hvis du lurer på hvor mye kunnskap jeg har om Minecraft Hardcore, så tilsvarer det null. Niks. Nada, ingen verdens ting. Jeg er en komplett amatør når det kommer til hardcore. Men du får da huske å legge en stor tommel opp på videoen her. Ta også abonner på kanalen, og ikke minst trykk på bjella. Ta også gjør den eneste gang. Nordavind Merch har også kommet ut. Ta også kjør på, skaff deg et av Norges feteste hettegensere eller t-skjorte. Link er i beskrivelsen. Så jeg er bombesikker på at jeg har fått en fantastisk start her nå. Og så bare sjekke på den veien her, folkens. Altså fy flate, bedre start i Minecraft. Det skulle virkelig late lenge til. Altså, jeg ser at vi har en village som er borte der, fantastisk, men jeg tenker å egentlig starte videoen her så tradisjonell rik som overhodet mulig, og da selvfølgelig er det ingen andre bedre starter på Start Minecraft enn selvfølgelig å hugge mitt første tre. Der vet du, nå ser vi på, nå er vi godt i gang allerede. Altså, det som jeg med en gang liksom legger merke til her nå, at vi har jo en god del, altså det er kua her, det er griser her, det er noe søve her, og det er masse godsaker som vi har i nærheten, og det kommer veldig, veldig godt og handy med. Så vi tar også huggende tre her nå, og da tenker jeg at før vi i alle fall kan ta og stikke til villagen, så kan vi ta og bare se i nærmere her nå, for her ser vi har et eller annet, kanskje det er bare en liten sånn vanndam som under her, eller er det mulig at det faktisk er kanskje noe iron eller noe kull eller noe lignende, for det er jo en gang til ganske greit å få med eneste gang. Se der da, allerede iron, nydelig. Skal vi se, så har vi faktisk litt grann sten her også, nydelig, det kommer veldig, veldig godt med. Da tar jeg bare å kjøre på, lage et craft table, lage en god del sticks her nå, sånn som det her. Sett de bare ut den, og så tenker jeg vi tar og kjører på med wooden pickaxe. Nå hører jeg altså at det er en god del lava her. Ja, se der da, snakk om sola som skinner, ja. Ha, herregud, kødder det. Straff i flate, frister med å ta et ball, folkens, gjør det? Nei, det gjør det ikke i det hele tatt. Altså, ha det langt unna meg. Men det som er greit er at det er kul her da. Men fy flate, det her var snedig. Jeg tror jeg aldri har sett en sånn her utforming før egentlig. Det var veldig, veldig snedig. Så vi har rett og slett kommet oss en god vei, og vi er på godt vei inn her nå egentlig mot villagen. Og jeg har plukket en blomst. Det er selvfølgelig ikke hvilken som et blomst. Det er selvfølgelig stormenblomsten som vi har her. Altså, er det noen villagers her i det hele tatt, eller? Eller er det ikke det? Skal vi se, her er masse poteter. Her var det også emeralds. Her er masse brød. Fantastisk. Kan jeg ta med kista her og bruke den, så slipper jeg å ta og lage den en gang. Og så har vi selvfølgelig noe fantastisk som noen senger her også. Skal vi se, er det ingen villager i byen, eller? Halla? Er folk, eller? Nå skal vi se hva i svarteste, sier jeg bare. Altså, dette er veldig uvant. Dette er faktisk veldig uvant også, at det ikke er noen villagers her i det blant. Nå har jeg liksom plukket en blomst her for å ta det med. Se her, ja! Her har man det, vet du. Her har man villagerne. Fantastisk. Altså, er det møte, eller? Altså, er det by med bare blacksmith, eller leather workers? Hva i svarteste som skjer, egentlig? Hvorfor er det bare leather workers som er her? Du, vet du, du er med stroaten. Vær så god, den blomsten er til deg. Stormblomsten er til deg. Du skal ikke fisvinn. Du er min fisvinn, vær så god. Nydelig. Nå trenger jeg faktisk en plass til å sove også, men jeg tenker at jeg kan ta oss og stikke opp her til blacksmithen, da. Nå begynner alle sammen å be deg tilbake, og be deg tilbake til husene sine. Å, førstemann, førstemann. Jeg skal inn her, jeg skal inn her. Førstemann, førstemann, førstemann. Å, masse greier. Nei. Nei, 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 nei. Flott da. Jeg bare stjal sengen, jeg bare stjal rett på den trinnen. Bare smikket den trinnen, bare ha vekk av den min seng. Så det ser jo ut i alle fall her nå, med første øyekast, at plassen er jo ikke så veldig stor. Altså det ser ut som en av de større greiene her, men det som jeg synes er så kult da, det som jeg synes liksom minnes mye om Norge på en måte, at det er på en måte fjell litt overalt der. Her er fjell med snø i, og så har vi fjell bakom her. Så akkurat den lokasjonen som vi er på nå, å se der, har vi en rev også. Der har vi en rev også, det er stilig. Synes det er egentlig ganske stilig. Synes det er egentlig ganske kult på akkurat denne bakketoppen her. Så har vi egentlig godt plassert inn noen greier her også. Jo da, vi har noen greier som oppi her også. Litt av nede i, skal du si, fjellsiden her også. Nydelig. Hva har vi lenger borte her da? Nå er jeg veldig spennende på hva vi har lenger borte her. Vi har sikkert enda mer skog. Det har vi. Kult. Enda en skog. Vi har litt annet sopp borte der. Og så har vi enda mer borte her da. Og noen store greier her. Kult! Nei, men altså, det her synes jeg er dritkult. Altså, jeg liker lokasjonen. Synes den er litt øde, men jeg synes den er ganske fet også. Det skal jeg ærlig innrømme. Så jeg tenker at hvis jeg tar i alle fall å komme opp i her nå, og så kan jeg ta og tugge ned en god litt trær nå, så kan jeg bare egentlig ta og sette ned basen min på hvor vi har den, for jeg har en liten idé på hvordan jeg ønsker det. Og det synes jeg er stille, det synes jeg er veldig kult. Jeg har ikke så veldig masse da, det er på en måte det som er på det store planen, eller det som er store, det som er litt irriterende for å si sånn da. Skal vi se her nå, her har vi ikke, altså det her er ikke noen stor grotte i det, nei, det er totally useless. Men,
plassen her. Veldig fin. Så da gjelder det egentlig bare å hoppe opp i trærne her nå, og få tatt med så mye skog som overhodet mulig, og bare begynne å lage et hus, ettersett med en eneste gang. Så da har vi kuttet ned en god del trær, og har allerede laget et litt sånn starterplass egentlig for akkurat her vi er nå. Egentlig ganske greit. Vi har en ganske grei storage som vi har her nå. Vi har også furnace her, nå kan vi sette på litt iron. Vi har en kull egentlig som er minet. Og så har vi selvfølgelig også senga da, som vi har i den her. Vi kan ta oss og forandre da på gulvet. Det kan jeg altså absolutt ta oss til, så slipper å være så... Jeg skal si, skilte var så kjedelig. Altså det er seriøst, det her er jo noe som ikke, det her blir jo ikke permanent. Det her blir jo bare midlertidig når jeg på en måte har denne plassen her. Så her kommer jeg ned i ravinen her nå, og den er veldig, veldig stor. Det er jeg superrett i forhold til den. Jeg er veldig, veldig glad for den store også. Men det eneste som er på en måte min bekymring her nå, for det eneste at det er veldig mye mob som er rundt her. Altså, jeg vet ikke om så går jeg nærme lavaskilde, så jeg er livrig for det skal være den skletten som er rett over meg, så skal jeg beskype meg. Altså, det som er på en måte min store frykt. Men, kan ikke vi ta oss og gjøre en deal, folkens? Hvis jeg finner diamanter her nå, så må du ta likvidon, ok? Du må ta oss likvidon hvis jeg finner noen diamanter her nå. Jeg kan føle det på meg. Jeg kan seriøst føle med eneste gang at du kommer til å finne diamanter her nå. Her er bare for lapis. Fantastisk. Ganske greit å i alle fall få lapis også. Så kan vi få noe i alle fall som er blått. Og selvfølgelig, nordavind, stormen, absolutt alt, er selvfølgelig blått. Den feteste og diggeste... Hattegamser har jeg selvfølgelig på, og den er selvfølgelig blå. Se her da, her gjør den seg selv om til kirskebaba. Hvor dum er det jo når det er en flaggemus, og jeg holder på å seriøst bare rett i lavaen. Flyr i lavaen nå, frivillig. Så her er jeg snakket om, vet du. Her er jeg snakket om. Ikke kom deg nærme lavaen, Fredrik. Ikke kom deg nærme lavaen, i det hele tatt. Glem deg. Glem deg. Ikke nærme lavaen, ok? Skjer ingenting her nå. Skjer ingen diamanter. Jo da! Jeg skjønte! Jeg holder på å snu seg noen diamanter. Jeg holder på å snu seg noen diamanter, vet du. Var det bare én? Nei! Var det bare én? Kødde du? Nei, nå ble det skuffelsen så stor da, nå har jeg fant bare én. Hva kan man bruke én diamant, ja? Ja, da skal vi lage en... Altså, skal vi lage en spade, eller? Med én, liksom. Det er jo ingen verdens ting. Altså, jeg er veldig positiv. Jeg er veldig happy. Vi har nå i hvert fall funnet diamanter nå. Og det er jo bedre om vi ikke finner noe som helst. Kom igjen da, det må jo være diamant der. Kom igjen da, vær så still. Altså, jeg bare føler på meg. Altså, mine diamantsanser bare... Stråle som han aldri har stått følt. Her har vi lapis. Og så har vi rett over til gull her nå. Noe som også er ganske greit. Ganske ganske nice. Skal vi se nå. Tatt igjen hele der, for vi trenger ikke tre vannet. Det gjør vi ikke. Skal vi se nå. Vi har fortsatt ting som går lenger ned. Det er også greit. Da vet jeg at jeg ikke har truffet bunnen. Jeg har ikke truffet bunnen av verden. For på det stedet så er livet mitt. Har ikke du lyst til å ta oss og bare ekspør opp noen diamanter med meg, kompis? Har ikke du lyst til å ta oss og gjøre det? Skal vi se sånn. Og så bare ta og smekke opp denne torchen her nå. Åh, er det noen greier, eller? Er det noen greier her? Ja, om det var noen greier her? Ja, selvfølgelig var det det. Det var ikke måte på. Altså, det var seriøst. Det var alt forskjellige greier som var her. Kjem oss på toppen igjen, og så ser vi i alle fall. Tror ikke jeg har lyst til å bevege meg der, altså. Jeg tror virkelig ikke det. Borti her, så kanskje jeg kan ta oss og bevege meg, men det ser ut i alle fall som jeg er ferdig med denne ravinen her. Kult, ass. Dette er seriøst rått. Dette er seriøst rått. Da er vi tilbake igjen, i alle fall på verdenen. Da er vi tilbake ikke i gruva. Så kan vi ta oss og slakte en god del kua. Så kan vi ta oss og få med oss litt av den lær. Altså, jeg kjenner at jeg savner å ha folk, altså, jeg får enda mer egentlig leder av på det som er her. Eller spesielt av kuaen da, generelt. Men vi får jo også en god del mat, det trenger vi. Jeg vil også ha læreren, så jeg kan ta oss og lage noen item frames, for det kommer også veldig, veldig godt med. Skal du se? Sånn, bare kom deg til meg. Kom deg til meg, du har ingenting mer å leve for, beklager. Nå er det... slutten på livet. Så først og fremst så blir det jo egentlig, eller første steg i alle fall på å lage dere huset her, det er jo selvfølgelig å terraforme litt rand igjen, eller i alle fall få tak i litt rand igjen dirt, så jeg har muligheten til å faktisk bruke litt rand i området her. Så jeg tenker at jeg tar og bruke litt, eller tar i alle fall og, skal vi se nå, sette opp og fylle dere hullet her. Eller fylle skal jeg jo ikke ta og gjøre, men i alle fall få starta ganske greit på det. Skal vi se sånn her, og så trenger jeg en god del dirt. Og jeg tenker at jeg lar det her, i alle fall opp til nå, være urørt. At jeg ikke rører akkurat den dirten som er her. Her i derimot kan jeg også ta veldig masse av. Jeg tenker at det er fint, i alle fall hvis jeg får litt rande ujevnheter. Altså her skal være en skog, så skal det være litt sånn opp og ned. Det skal være litt dala, og det skal være litt endelig spennende og morsomme plasser. Egentlig på hvor vi kan ta oss og være. Skal vi se her nå, så hvis vi tar bare og kjører på, skal vi se sånn det her da. Så tar vi så fylle inn dere her. Nydelig, da er det en god del dirt som gjenstår her. Fantastisk, da har vi i alle fall slått opp en god del og sjekke på en plass her, folkens. Sjekke på hvor fet den plassen her allerede er. Og jeg gleder meg masse til å begynne å lage et hus her nå. Så tenker jeg i alle fall å gå mot den siden her nå. Og så tenker jeg til å kjøre på med å... Skal vi se, skal vi ta oss og lage med pipe? Det var ganske greit, egentlig. Så kjører på med her nå. Så 1, 2, 3. Sånn, 1, 2, 3. There we go. 1, 2, 3.
sånn her, og så kjører vi på egentlig å utfylle akkurat dette området her. Så gjør det sånn her, da har vi, ja, en grei plass egentlig sånn her nå. Og så kan vi ta og kjøre på med å ha det. Det var litt kult også å ha en litt sånn, en liten hus hvor vi har det, eller huset på en måte er her. Og så en liten gård på siden, vet ikke, det var kult da. Så vi tar og kjører på 1, 2, 3 her nå, sånn. Sånn her, og så tar vi og så kjører en på med i hvert fall 4 høyt. Det tenker jeg kan jo være i hvert fall en veldig, veldig grei start. Sånn som det der. Og her folkens, her er vi i hvert fall inn på et eller annet. Ganske greit egentlig å starte med her, og en liten grei del her nå til litt farming. Og så har vi da selve huset som da skal være her. Veldig fett, veldig greit. Så da tenker jeg på i alle fall umiddelbart her nå på hva jeg skal ta og bruke veggene mine med. Og da tenker jeg at det gjør det så enkelt at vi kjører opp med spruce wood planks. Altså, vi gjør ikke så veldig mye avansert enn det vi har, folkens. Så det fungerer jo selvfølgelig ikke på wood, men jeg trenger en god del, skal vi se. Om det er spruce wood stairs, så trenger jeg også selvfølgelig en god del, skal vi se, slabs. Det som også kunne vært egentlig ganske kult da, det er jo kanskje å få ramma inn den her. Men jeg tenker at det kan vi ta og gjøre på et, kanskje et annet hus, et annet design. For det som kunne vært greit å i alle fall gjøre her nå, det er jo egentlig bare basically sette opp akkurat som det skal ta oss å være. Sånn, trenger vi også selvfølgelig en glass også, det mange vil danne av. Og så toppen, sånn som det her. Og så blir det egentlig bare å fylle inn. Det blir ikke noe hokus pokus egentlig på det her byggverket her, om hva du kaller det. Så vi har kommet oss til en avslutning, folkens. Og det her ble en fantastisk første episode av Minecraft Hardcore-scenen her. Altså, en veldig, veldig greit egentlig starterhus. Ikke helt ferdig med akkurat på en måte den greia her og selve interiøret. Kanskje kommer det også å forandre også taket. Bare ta og gjøre det kanskje litt mørkere. Eventuelt sette opp spruce logs. Eller noen andre greier. Så her er det også en Wonder Trader. Fantastisk. Det var jo ganske hyggelig. Også på slutten av episoden her også. Er det noe jeg trenger fra deg, eller? Altså, det er jo egentlig ingen verdens ting jeg trenger fra deg. Så du kan egentlig, jo, naturalist selv. Det er jo egentlig så fett at du har. Men ellers, beklager kompis, veldig, veldig glad at du kommer her på avslutningen av første episoden også. Det er veldig, veldig stor pris på. Men jeg vil selvfølgelig gi min aller største tusen takk til deg som har skjedd på. Jeg håper virkelig at du likte episoden her. Hvis du gjorde det, så da gjerne å legge en stor tommel opp på videoen her. Kommenter under i kommentarfeltet på hva du synes. Ta også og abonner på kanalen hvis alle det ikke har gjort det. Trykk på bella. Nordavind. Stormwatch. Finner selvfølgelig under i beskrivelsen. Så får du ha en fantastisk fin av videre. Snakkes vi veldig, veldig snart igjen. Faktisk i overmorgen med en ny episode. Ok, ha det.